Hei og velkommen til gjennomgang av økplan for uke 19 og 20. Økplanen vil gjelde spillere som er født i 2008 og 2009. Koronareglementet er noe som alle trenerne må sette seg inn i. Det har kommet noen nye punkter, så les nøye gjennom det. Til oppvarming så kjører vi skjefotball. Spillerne er da innenfor et begrenset område. Og her skal de føre med forskjellige varianter. Det kan være føre med utside, innside, føre med såle, trippe på ball, klikk-klakk mellom beina. For å utfordre litt så kan de få inn eventuelle kroppsfinter, overtrekksfinter. De kan jobbe med forskjellige varianter av vendinger, om det er utsidevending, innsidevending, ja, sålevending og så videre. Første øvelse, det er Ødegård-løypa. Her så skal spillerne gjennom forskjellige poster. Spiller nummer 1 da starter med å føre gjennom de kjeglene der. Her så er det klikk-klakk mellom beina, før de eventuelt kan sprinte herfra og til den kjegla, og øve på for eksempel full stopp, før de øker tempo igjen, vender, vender igjen og går på avslutning etter det. Her så kan vi oppfordre de til å bruke begge bein. Det gjelder egentlig over hele øvelsen. Til og med vendingene kan de øve med venstre bein hvis det er høyre bein, og motsatt. Eventuelt så kan man i avslutningen så kan man slå en pasning i forkant med en trener. Hvis det ikke er noen i mål, så kan spillerne øve på å treffe mellom en skjegle og stanga. Skjegla kan være plassert ca. 1 meter unna stanga. Det er for å lære dem å presse skuddet ned. Konkurranse er viktig for at de skal holde tempo i gjennomføringen. Og da kan de telle for eksempel skåringer. Hvor mange skåringer klarer de i løpet av den øvelsen her? Eller om de får da begrenset tid, eller så og så mange forsøk, hvor mange skåringer får du. Og i gjennomføringen så må det være makstempo hele tiden. Her vil vi se ja, hvordan det gjennomføres i praksis. Spilleren prøver å bruke begge bein, holde tempo oppe. Her er en annen variant hvor de fører rundt skjeglene i 8-tall. Og her kommer klikk-klakk inn, en vending, sålevending der, og Cruyff-vending der. Så er det spille på en side og løpe motsatt, en finte før den gule skjegla og avslutte på mål. Som dere ser så er det forskjellige varianter man kan legge inn, så det ikke blir det samme fra trening til trening. Men som dere så var det fullt tempo når de gjennomførte, og det er veldig viktig å ha med i øvelsen. Øvelse nummer 2, det er pasningskonkurranse. Her så vil hver enkelt spiller ha en firkant som de skal holde seg inne i, og ballen skal hele tiden være, når de skal ta imot ball, så skal ikke ballen sprette ut. Da får de ikke poeng. Poenget er å holde kontrollen på ballen i mottaksøvelsen. Spiller nummer 1 slår en hard pasning over, og spiller nummer 2 skal da ta et mottak innenfor det området her, uten at ballen spretter ut. Her kan de øve på forskjellige varianter. Det kan være at spillerne oppfordres til å nesten skyte ballen inn, og spiller nummer 2 skal da dempe ballen død med første touchet. Eventuelt så kan de bruke første touchet til å ta et retningsbestemt mottak, men samtidig holde seg innenfor firkanten. Det kan være forskjellige varianter. Vi kan kjøre ett touch, vi kan kjøre to touchpasninger, hvor vi da hele tiden holder kontrollen innenfor firkanten. Som sagt, retningsbestemte sidene kan være at de tar medtak bakover og vender før de slår ballen.
Så kan jeg også kjøre forskjellige typer pasninger. Øve på chip-pasning, innsidepasning, vrist og så videre. Her ser dere sånn cirka avstand mellom firkantene, 6-8 meter. For yngre spillere så kan vi ha enda nærmere. Kan være 3 meter holder. Og da kan de eventuelt lære å øve på å slå til ballen hardt. Den firkanten her er da cirka 2 ganger 2 meter. Øvelse nummer 3, det er noen sprinter først før de skal avslutte. Spiller nummer 1 starter med å sprinte diagonalt, rygge, diagonalt, rygge og eksplodere til den skjegla der, før det er en retningsforandring, fortsatt i høy fart, full spurt. Her så kan treneren spille pasning, og spilleren avslutter på ett touch, hvor de skal øve på å treffe mellom stang og en skjegle på begge sider. Hvis de mestrer det, så kan vi eventuelt, en annen variant kan være at de bruker 2 touch. Det kan være at 1 touch er veldig vanskelig for dem i starten, så kanskje man må starte med 2 touch. Men at man kjører forskjellige varianter. Det viktigste er 1 touch og 2 touch. Eventuelt at vi går over på 3 touch og volley, hvis de mestrer de to første veldig. Øvelse nummer 4, her er det 2 deler, hvor del 1 er en type vifteøvelse. Spiller nummer 1 står da i midten av halvsirkelen. Spiller nummer 2 står på utsiden. Her så skal spiller nummer 1 spille pasning ut til spiller nummer 2, som spiller tilbake på ett touch. Og spiller nummer 1 vil da spille ut igjen. Og så er det ett touch hele veien på spiller nummer 2. Hvis det er mulig, så holder begge to på ett touch hele veien, og da må den spilleren være såpass tett på at den faktisk klarer å gjennomføre det, sånn at den ikke står langt unna, og det da blir vanskeligere å treffe imellom. Når spiller nummer 2 er på vei mot sin venstre, så skal den bruke venstrebeinet, og når den kommer ut hit, og bruke venstre, og skal mot høyre, da begynner den å bruke høyrebeinet tilbake. Og en runde er da den veien der, og tilbake. Da bytter spillerne. Andre deløvelsen her, det er en sekskant, hvor spiller nummer 1 er i sentrum, og spiller nummer 2 er på utsiden. Spiller nummer 2 kommer til å stå der hele gjennomføringen her. Og den starter med ballen. Spiller nummer 2 spiller ballen inn, hvor nummer 1 tar et touch ut av sekskanten, og et touch inn, og fører inn igjen før den slår ball. Her så må vi pushe spillerne på at det skal være høyt tempo. Det samme gjelder alle øvelser. Og da den har spiller nummer 1 skal da ha 10 repetisjoner før det er bytte. Og da skal for eksempel ut dit på første touch, dra med seg ballen inn og slå en pasning. Og så går det ja, rundt eller bakover her, så er det første touchet ut der, snu og slå en pasning. Den øvelsen her har vi også en video på, som vi kan vise. Ser vi at spilleren prøver å jobbe, er på tå og jobber med høyt tempo. En annen variant av den, det er at ballen går inn, touch ut og pasning. Baneinndelinga på ferd på Hosle. Her er et eksempel på Hosle, der banen er bane nummer 1 er der.
del nummer 2 der, 3, 4, 5 og 6. Det er for å forenkle når vi skal dele spillerne når de, før de kommer på trening. At spiller X, Y, Z og Ø skal til bane nummer 1, og så videre. I Armyra så ser dere at her er Bærumsveien, og her vil da innbytterbenkene være. Og da vil banedel nummer 1 være der, 2 og så videre. Talk for me.